Wow, den introen var bra. Hei. Mitt navn er Mattis, da. Og jeg starter nå en kanal, en YouTube-kanal, som heter... Så kan du putte på logoen der, da, så blir det sånn skikkelig fancy. På den så skal det være en god del spilling. Nå til å begynne med så blir det rett og slett bare Let's Play. To episoder i uka. Det skjer da på mandag og fredag til å begynne med. Og hvis interessen er stor, og dere har lyst på mer, så sier dere fra til meg i kommentarfeltet under. På egentlig hvilken som helst video. Jeg har alltid sagt det at hvis du har en glede, så er det veldig fint å dele den gleden med andre. Og det er det jeg har lyst til å gjøre med dere. Jeg har blitt fortalt at jeg er morsom å spille videospill med. Og derfor så ønsker jeg også å dele den gleden med andre. Som da i dette tilfellet her er da... Nå ble det fett på linsa her. Uansett om du er 12 eller 64, så gjør det ingenting. Du er hjertelig velkommen til kanskje jeg gjennomfører. Det er ingen garanti for at jeg gjennomfører spillet. Derav titelen. Flaskepost uten post. Det blir bare flaske, det. Så hvis dere da synes at jeg fortjener å bli sett mer på, så er jeg veldig takknemlig. Wow. Wow. Faen. Nei. Sjekk meg også ut på Facebook, Twitter, Instagram, Vine heter det. Ikke vin, Vine. Og gjerne abonner på kanalen. På den måten så får dere automatisk beskjed om når det kommer ut nye videoer, men det vet dere fordi dere er unge og dere kan YouTube. Velkommen til Kanskje jeg gjennomfører.